Denne videoen har det målet at du skal lære formla for å regne ut areal av rektangler og trekanter. Når jeg skal regne ut areal for et rektangel eller kvadrat, så tar jeg måle lengden og bredden på rektanglet. For å si at lengden er her i blått, og bredden er i rødt. Så jeg har målt hvor langt det er. Og når jeg skriver opp formelen da, altså hvordan vi regner, så må jeg ta bare lengde gange bredden. Og da får jeg svaret. Her blir det 10 cm gange 5,5 cm. Da blir det 55, og så cm gange cm blir cm i andre, eller kvadratcentimeter. Når vi regner ut areal av en trekant, så er det litt andre begreper vi bruker. Det ene er grunnlinje, som er ene sida i trekanten. Og så bruker vi høyde, som er fra grunnlinja opp til den høyeste spissen. Og så starter vi på samme måte som vi gjør med et rektangel, at vi bare multipliserer sammen grunnlinjelengden og høyden. Men så er det litt annet som skjer, for hvis vi gjør det, så tar vi egentlig bare areal av rektangelet som det er en del av. Og så må jeg prøve å vise her. Når jeg skjærer ut de resterende delene av det rektanglet, så får jeg på ny en trekant som passer oppå den jeg har tegnet i utgangspunktet. Det vil si at jeg har halvparten av arealet bruker jeg ikke. Eller jeg er ikke med på det jeg skal beregne. Derfor må vi dele på to. Da får vi at areal for trekant er grunnlinje gange høyde delt på to. I tilfellet her så blir det 10 cm gange 6 cm delt på to. Det blir 60 kvadratcentimeter på 2, og siden vi deler på 2, så tar vi bare halvparten, så er arealet for trekanten lik 30 kvadratcentimeter.